Også i Valdres får kongen anledning til å møte landets fortid, når han sammen med sin adjutant tar plass i en eldgammel kalesjevogn. Ferden går til Valdres Folkemuseum, som feirer 60-årsjubileum. Først legger kongen ned en krans på det nyavdukede minnesmerket over fallende valdriser fra siste krig. På museumsområdets festplass har en bunadkledd folkemengde tatt oppstilling for å hilse kongen i det han begir seg inn i den snart 250 år gamle skattebustogo, hvor det blir servert rømmegrøt og spekekjøtt. I den tradisjonsrike tømmerstuen, hvor tyrirøttene spraker i peisen, hersker det en meget gemyttlig stemning. Fylkesmann Nils Handal er til stede, og likeså ordfører Granheim og bestyreren av museet, Eiliv Odde Hauge. Valdres Folkemuseum har gjort mye for å bevare fortidsminnene i den kulturrike Valdresbygda, og kongen fremholder da også i sin tale den respekt vi nåtidsmennesker bør nære overfor fortidens levevilkår.